Jeg vet ikke om noe terrengrett som så ekstremt på vennskap, på vertskap, og når du topper det med helt ekstrem løype og en helt ekstrem natur, så har du Sky Dive Extreme. For me it's a very special place. Somehow it feels magic up here because it's so quiet and so far away from the everyday life and the rest of the world. So I really love to get up here and to calm down and to have a good time with good people. I like all the people and the nature and I don't know the calmness, and you just feel that nature is boss of all, and combine it with the bike race is of course what I love to do, so that's why I love to come back. Sky Dive Extreme for meg betyr et godt ritt, gode løyper og ta seg helt ut. Sky Dive Extreme for meg betyr det vennskap, samhold og det jobber mot et felles mål. Det betyr helheten, det opplevelsen, det menneskene, det arrangementet. Det ikke bare rittet, men det alt. Og selvfølgelig festen. You did it! Hæ? Jeg er rett knus. Ja, det jo... Man var jo offensiv på presentasjonen i går, da, og man kan jo ikke gjøre annet enn å følge opp, tenker jeg. Ja. Så det bare å sette standarden fra første tråkk, og... Kan du tenke om løypa? Ja. Jeg tror ikke jeg skal si det. Det må være sensurert, det jeg skal si om løypa, for å si det sånn. Hallo. Andre plass i år. Ja. Det blir bedre. Det blir bedre. Nei, jeg vet ikke. Så mye... Jeg var forkjølt hele uka. Det ble tungt. Jeg klarte liksom ikke å springe opp ned og sånn. Men hva tenkte du når Thomas han bare gjør full gass fra første meter? Jeg hadde gjort det samme hvis jeg var han, for jeg klarer ikke å sykle så fort når det som å puste gjennom sugerør. Grattis! Takk! Ja, videre, tredjeplass! Start! Kraft, start hit! Ja, tungt i dag. Nei, det er jo rykkes. Hva tenker du om løypa? Hva det jeg sa? Ja, det er jævla slit. Aldri pause. Så det var skikkelig kraftprøve, for å si sånn. Rød nisse power, sier jeg bare, hæ? Du er nummer to i fjor, Hilde Gunnhjertrud Hovdenak, gratulerer! Vinner! Ja. Endelig! Ja, det var kjekt, altså.
Endelig en førsteplass i stedet for første siste. Ja, hvordan var løypa I dag? Nei, det jo hardt. Det jo Finnmark det her. Så, ja, jeg hadde jo liksom privilegiet til at jeg kunne kjøre privilegiet. Nei, kontrollert. Men det utrolig vanskelig å vite, og alt kan jo skje. Du kan punktere og få teknisk og tryning og... Well, I took so many dips into the mud, it was like a wellness treatment, so I feel pretty fresh and healthy now.